dårligere fotballag enn vårt, så var turen i forrige uke kommet til Malta. Og det var sikkert noen som ikke fikk med seg denne begivenheten på TV, så derfor skal vi slippe til vår egen sportsankermann. Jeg visste forresten ikke at du var sportsekspert, Espen. Nei, ekspert og ekspert, det var dine ord, men det er jo et hyggelig kompliment. Jeg opplever meg selv i alle fall som en allsidig TV-personlighet, og som gjerne vil gjøre nytte for meg her på kanalen, så jeg tilbød TV 2 og sa at jeg gjerne kunne kommentere denne Malta-Norge-kampen som var da forrige uke, og i stedet for at jeg skal sitte her og oppsummere, så kan vi bare ta en titt på noen av høydepunktene her. Hjertelig velkommen til denne landskampen mellom Norge og Malta. En fotballkamp som ikke er spesielt interessant for det betalende publikum, som vi ser av de tomme tribunene i bakgrunnen her. Det er vel ikke til å legge skjul på at dette må være en pinlig affære for spillerne. Det er jo flere mennesker på banen enn på tribunen. Så ja, jeg er glad det ikke er meg som skal i ilden i dag. Som vi ser så spiller lagene i hver sin farge, henholdsvis rødt og hvitt i dag. Det er jo selvfølgelig fordi at man skal kunne se forskjell på medspillere og motspillere, og også for at dommeren skal kunne, og for så vidt også kommentatoren, skal kunne se forskjell på spillerne og vite hvilket lag de representerer. Rødt og hvitt er jo en veldig fin kombinasjon i så måte, i motsetning til for eksempel rødt og grønt, som er farger man gjerne blander. Særlig fargeblinde blander rødt og grønt. På denne grønne matta her så må det jo være litt pussig å være fargeblind, og da kanskje bare oppleve alle de røde spillerne som noen løse hoder som flyr omkring på plenen der. Det har vært litt av et syn. Skulle gjerne vært fargeblind akkurat i dag. Bak til venstre her så er det Bjørnen. Er ikke det Bjørnen Paddington fra Barn-TV? Noen tror. Han har vel litt underholdning til barna. Jo da, det er Bjørnen Paddington. Nå står det nede på siden her en fyr og vifter med en slags bingo-tavle. Det er sånn det ser ut som det har vært en trekning av noe slag, og at det er nummer 4 som er, ja, det er nummer 4 som ser ut til å ha blitt trukket ut til å få lov til å gå i dusjen litt før og få fri litt før de andre. Og vi ser han gratuleres av lagkameratene sine der. Jeg må si jeg synes det er morsomt å se hvordan disse spillerne kaster 4 skygger hver og en på gressplenen her, sånn. Det er naturligvis på grunn av lyskasterne at det oppstår en sånn effekt som nærmest gjør at det stråler en stjerne av skygger rundt hver spiller. Det er ikke ofte man får se det andre steder enn på en fotballbane. Da er kampen over, og bak der er det i hvert fall en linjedommer som gleder seg til å gå på toalettet. Det skal jeg også gjøre.